Hola amigos, ¿qué tal? Det er på tide med en ny episode av Duff, og dette er episode nummer 10. Vi har unna dos sifros. Jeg gira, dere gira, vi kjører i gang. Yes, folkens, vi tilbake med en ny episode. Forrige episode, for en respons. Jeg satt der mens premiere rullet. Det var så god stemning. Jeg elsket hvert eneste sekund av det, og jeg evig takknemlig for all den støtten dere viser, både meg og denne serien her, selv om at den møter på noen problemer. Mange av dere har sikkert merket til at videoen ble tatt ned. Det gjorde den i første omgang. Deretter så skulle jeg gjøre noen små justeringer for å unngå denne hashness copyrighten. Det endte med at videoen ble utilgjengelig på alle devices, og jeg måtte laste den opp på nytt igjen. Så der har dere forklaringen på hvorfor ble re-upload. Jeg hadde satt så uendelig stor pris på om du hadde giddet å trykke på abonner-knappen. Altså, vi må jo prøve å gå for 170k abonnenter på den kanalen her. Dere kan hjelpe til ved å bare gjøre den knappen grå. Den er rød for noen av dere. Hvis dere gjør den grå, så hjelper dere til så bare det. Og også gå over på min gaming-kanal Dulle for å se jevnlig content på gaming-fronten. Før vi setter i gang denne episoden, så må jeg bare si fra om en veldig, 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 veldig spesiell ting som skjer nå til helgen. Det er et prosjekt som jeg har jobbet så steinhardt med, sammen med så mange flinke folk. Det skjer nå til lørdag, klokka 12. Book it in your calendars, for nå kommer det til å smelle. Jeg synes det mange fine drakter der ute, absolutt. Altså, favorittene mine fra årets sesong, det Juventus sine drakter og Arsenal sine drakter. De helt nydelige. Men det finnes en drakt som overgår det, altså. Den drakta, den har jeg på meg akkurat nå. Se på det her, se på det her. Altså, det her elitejegerne. Det her min egen drakt. Skjønner dere hvor gira jeg på det her? Jeg tror ikke det. Vi snakker broderinger, vi snakker gullfolie, vi snakker black on gold. Det bare så nice drakt som jeg putter så mye tid og effort inn i. Elitejegerne her for å herje. Du en elitesoldat, plukk det opp. Det et eksklusivt oppslag, og det slippes nå til lørdag klokka 12. Gå til randulle.no, skriv inn e-mailen din, bli påmeldt på nyhetsbrevet. Da slipper du inn et kvarter før alle andre, og du har sjansen til å få tak i denne svært eksklusive fotballdrakta. Det kun et bittelite oppslag som går ut nå til lørdag. Førstemann til Mølla, og ved siden av det så det masse deilig merch. Det en helt ny kolleksjon. Check it out, jeg så gira. Lørdag klokka 12. Skal vi kjøre på med kåringer nå? Ja, jeg tenker det. Runden scoring. Her måtte jeg grave litt, men heldigvis har jeg et godt hjelpemiddel. Twitter, der det mye gull. Følg meg der, by the way. I am Sander Dale. Og gjerne tweet meg ting dere opplever ut gjennom rundene, sånn at jeg får innhold til å pushe inn i disse Duff-episodene. Jeg fant nemlig et klipp fra fransk øverdivisjon, fra en kar jeg aldri har hørt om før. Irvin Cardona fra Brest. Han skårte nemlig denne golen mot Dijon, og for en teknikk. Det helt vilt. Den vinkeren her utvilsomt den beste lader opp lufta. Bam! Misforstå meg rett, det var mange andre fine goller også, men den her har gått viral. Mest fordi teknikken i den golen der, det helt ubeskrivelig nesten. Jeg synes det en så deilig utført scoring, og gratulerer Cardona, du får den her. Runden zero. Og la meg først bare si at meningene rundt Harry Maguire som runden zero sist gang, det var helt til å ta og føle på. Altså, hvis det en utelukkende prestasjonsbasert kåring, så skjønner jeg at det klikket i vinkel, altså det gjør jeg, for han på ingen måte den dårligste spilleren i løpet av sesongen, men han hadde kanskje litt utur når det kom til det ikke så sportslige. Men det det som greia med runden zero. Her skal vi finne noen å hakke litt på, og denne gang så skal vi hakke på sportslige prestasjoner, fordi vi skal til Belgia. Denne går til Aster Vransk. Det utrolig vanskelig å uttale, men det han. Mechelen spiller mot Ostende. Det utrolig vanskelig navn borti Belgia, men jeg tror det gikk sånn tålig greit. De spiller mot hverandre i den femte eller sjette serierunden. Mechelen i utrolig dårlig form og trenger desperat seier på hjemmebane. Hva det Aster velger å gjøre? Nei, for i en situasjon inne i feltet der keeper bokser ut ballen, tryner, så lempes ballen opp i tverliggeren og i fanget til Aster. Og hva skjer? Nei. Det så trist. Det så fryktelig trist, og jeg forstår reaksjonen hans så godt. Bare se på den missen der. Tverlegger ut i fanget hans. Han sklir på ballen, han tar en ball roll og tryner. Så vransk. Jeg beklager for at du måtte lide. Marcelén, de har lidet mye de også. De har vært involvert i korrupsjon, og ja, jeg tror det har vært noen bestikkelser til motstanderlaget involvert også. Ble ryktet ned i divisjonene, men heller så ble de bannlyst fra europeisk spill et par sesonger frem i tid. Så ikke en god situasjon for klubben heller, men det missen
quizen der, den hjelper ingen. Rundens hero! Ja, for nå skal vi ta fatt på en virkelig heltehistorie. Jeg snakker faktisk ikke om Kjartansson i Vålerenga som har returnert til hovedstaden for å trille ball i Eliteserien igjen. Nei, han skårte et hat-trick og sikret en 5-1-seier mot Brann. Veldig bra jobba, Kjartansson. Men det skal til en nordmann på tur i Danmark. Yes, vi snakker om Sigurd Rosted i Brøndby. Brøndby ligger under med 2 mål mot Nordsjælland, men kjemper seg inn i matchen igjen. 2-2 og 5 minutter på overtid. Hvem stiger til værs på corner? Midtstopperen, han ligger på bakste, ligger og lurer, og nikker den inn bare. Nesten under kassehøyde, jeg vil si liksom mer ned på midjenivå, og sikre seier for Brøndby. Dette var første serierunde i Danmark, så det er åpenbart ikke så big deal helt enda. Han har liksom ikke sikret en ligagull, men uavhengig av det, sikret 3 viktige poeng og fått en god start for sin klubb. Og av den grunn, gratulerer Sigurd, du får rundens hero! Ok, så da er vi klare for å bi oss ut på resten av denne episoden, og Premier League er tilbake, folkens! Dagene går veldig fort her, så nå gleder jeg meg veldig til å ha helgen med henne og bare nyte den tiden. Premier League! Er det det nå? Nei, det er ikke startet enda. Jo da, min gode mann. Premier League, det er offisielt i gang. Og Arsenal var et av de lagene som startet tidligst. De vant 3-0 mot Fulham. Og hvem sto for 3 assist? Jo da, det var William. Nysigneringen. Han jeg egentlig ikke trodde hadde så mye mer å gå på. Han kan på mange måter sammenligne William med en viss brasilianer ved navnet Ronaldinho i den matchen der. Totalt objektivt. Helt åpenbart. Nei, jeg vil trekke frem Rob Holding. For han er mye mer lik Ronaldinho. Altså, se på legenden da. Altså, det er en midtstopper vi snakker om her. Det er en engelsk midtstopper. Se på den da. Han er jo helt Samba de Janeiro. Ronaldinho ble jo arrestert et par måneder tilbake sammen med broren sin, da de tok med seg falsk pass inn på Paraguay sin border. Og nå vet jeg jo hvordan det passet så ut. Og fra til det ene papiret, til det andre, vi har Aubameyang. He has officially signed that thing. Gaboneseren har signert en 3-årsavtale. Å herregud, jeg er lykkelig. Han og Lacazette hadde en greie under livestreamen når de annonserte det, og det var ganske lettis. When we go to celebrate this? Good question. Yeah. Yeah, because we need to drink water and eat vegetables. The vegetables. Den videoen der fikk bare tenke på hvor vanskelig det er faktisk å si det ordet der. Vegetables. Det er ikke vegetables. Så det er fremtidens sikkerhet for en London-spiss. En annen ny London-spiss, det er Timo Werner. Han hadde en litt tråkig dag på jobben da Chelsea vant rimelig komfortabel sin første serierunde. Men Werner, piss off. Du ødela fantasy-laget mitt. Jeg har 10 poeng. Du fikk en assist, greit nok. Men du ødela også betten min. Som, altså det var det letteste pokepongen. Og så gadde du ikke gi meg det. Det er så piss. Så ja, jeg skal alle innrømme det. Jeg er litt forbanna overfor innsatsen til Timo Werner i helga. Det er mange som satt cappen sin på Salah. Veldig, veldig bra jobba, for han fikk hat-trick. Men mens vi snakker om Chelsea, så er det greit å nevne at Ivanovic is back. Han har signert en 1-årskontrakt, og her sitter han med gamle lagkammerat Chirikov i Chelsea. Diskuterer taktikk, helt uviten om at han er på storskjermen. Velger derfor å fortsette. Så ja, deilig å se at en moroklump kommer tilbake til Premier League. En annen moroklump, Jamie Vardy, skårer 2 straffer mot West Brom på bortebane. Velger derfor å kjøre denne feiringen, da ingen sitter på tribunen. Litt pandemifeiring der altså, her går ikke om motene. Jo, jeg begynner å bli litt lei, jeg skal lindre med det, jeg gjør det. En ting jeg ikke går lei av, det er bommer. Svære brølere, rett og slett. Og Richarlison i Everton, vet du hva, han er mester på det her nå. Snapper ballen høyt i banen etter drøyt et kvarter mot Spurs. Vil han legge ut ballen? Nei, det vil han ikke. Det er en sånn spinnvild beslutning. Der er jo ego Richarlison. Altså, den missen der er så svær. Den er så svær. Men for Everton sin del så gikk det greit. De vinner 1-0 mot Spurs, og Ancelottis menn er i gang med sitt nye prosjekt. Midtbanen spilte veldig bra. Allan og James veldig delaktige. Og dette har satt i gang tankeprosessen til Jose Mourinho. Fordi Bale er ryktet tilbake igjen. Altså, jeg som Arsenal-supporter, jeg kan faktisk like denne overgangen her. Jeg synes det er en fin fairytale, en rundgang der det er litt happy ending for Bale sin del. Han fortjener det, han har vært god og blitt veldig dårlig behandlet i Real Madrid. Åpenbart, man vet ikke hva som skjer bak kulissene, men nå har Reguilón gått over til Tottenham. Kanskje Bale tar følge fra Real Madrid? Who knows? Jeg vet i hvert fall bare at Mourinho setter seg nok inn i minigolfkarten sin for enten
as we speak. Men ja, Madrid kommer til å bade over dette. Tror ikke det, det virker som at de prøver å viske Bale ut fra historiebøkene deres. Og de har nok en ny elver klar allerede. Vinicius Jr., han står nok klar til å ta over. Vamos pula, a parte que eu peço aquele vinho do bom. Rapaz, não merece tirar seu batom. Noen av Premier League-laget hadde også pause. City var et av disse. Så Aguero gjør hva Aguero vil om dagen. Han har blitt en fulltidsstreamer, han spilte litt Among Us. Målet var å trykke på knappene 1-10 i riktig rekkefølge. Klarte han det? Og på tampen av Premier League-snakken her, så er det også greit å ta med de kvinnelige utøverne, fordi vi har en svær signering. Tottenham, igjen, de har faktisk signert Alex Morgan, amerikaneren, stjerna. Men en kvinne som allerede har kjent på dette nivået innenfor engelsk toppfotball for kvinner, det er Alex Greenwood. Hva er det som er så spesielt med hun? Vel, hun spilte i Everton. Hun tok videre turen til Liverpool, deretter tok hun turen videre til Manchester United, før hun nå har gått over til Manchester City. Hun har da kjørt på med overganger innenfor Manchester og Merseyside, men altså, det finnes jo mannlige fotballspillere også, som har hatt en liten tenning for å leke litt med flere klubber innenfor samme område. Snakker ikke om noe spesifikke, absolutt ikke William Gallas, midtstopperen fra Frankrike som har spilt for Chelsea, Arsenal og Tottenham. Absolutt ikke han, absolutt ikke. Det er Premier League rimelig greit oppsummert. Vi kan ta oss en løpetur inn i de andre ligaene, og hvem andre passer bedre til å gjøre det enn Neville og Carragher? The fastest out of the two here. It would have been me, I think. Do you want a race? Yeah. Go on, go on, go on, go on, across that pitch now. Go on. That's close, wasn't it? Jeg elsker det videoet der, jeg elsker den. Nei, vi tar turen først til Ligue 1, der det har vært et svært rivaliserende oppgjør mellom Marseille og PSG. Hva skjedde der? Nei, PSG lå under med en goal, og så brakte helvete løs, helt og slett. Benedetto gir en liten albue til Paredes, han reiser seg opp, tar en liten wrestling-takling tilbake. Og da spiller det for gutta, vet du, da skal alle sammen være med. Hva skjer videre? Nei, en liten slap der, ja, fra Paredes videre. Amavi og Kurosawa går i topp på hverandre, og der kommer slappen. Så kranglet du jo en blir sendt av, Benedetto og Paredes. Kranglet du jo nummer to blir sendt av, Kurosawa og Amavi, men også Neymar. Neymar har lagt seg flat, men sier også at rasisme, det må stoppes innenfor fotballen, for den anklager Alvaro Gonzalez, den spanske midtstopperen til Marseille, for å være rasistisk, for å ha slengt rasistiske bemerkelser mot han i matchen. Altså, jeg tror de sikkert kan lage en dokumentar om denne situasjonen her, for vi som tilskuere, vi aner ikke hva som skjer i huet på spillerne. Vi vet bare at, ja, det gikk en kule varmt i huet på begge lag, og spesielt da de som var veldig involvert med knyttnevene. Med knyttnever, de trengs ikke bare brukes til slossing, de kan gjøre sånn, og brukes til sånn. Hilsing, altså det er vanskelig å hilse med seg selv, men det er to personer som har hilst etter endt match, og det er Koeman og Messi, fordi Messi presterte som en gud. Først denne klasseballen som han sender gjennom for å bli tredd sist på Coutinho sin scoring, det er helt mestlig utført. Deretter kommer golden, og den er ikke noe mye støggere. Se på den der, det er med høyre bein hans, keeper skjønner ikke dritt. Jeg og Messi, han blir i Barca, og det burde vi være glad for. En annen som vi alle andre kan være glad for, Brian Laudrup, dansk. Han har kjempet mot kreft i 10 år, og han er endelig ferdig med behandlingene og kurert for denne driten av en sykdom. Jeg personlig har nesten glemt at det eksisterer i det hele tatt. Det var bare pandemi og den der koronian i huet mitt, ja. Så, vet du hva? Det var en skikkelig glad nyhet, og I'm very happy for you, my Danish kartoffel. Og nå er det på tide å snakke om FIFA 21. Det er rett rundt hjørnet, og ratings har blitt sluppet. Videre så har det dannet masse reaksjoner. Jeg skal ikke formidle mine meninger med utropstegn og det ene og det andre. Jeg skal formidle det via dikt, så led dere tilbake igjen og nyt mitt FIFA 21 ratings-dikt. FIFA sine ratings, de er sluppet på ny. Nok en gang gjør det mange til bry. Messi og Ronaldo, øverst med ratings godt diskutert.
men bak følger Neymar, Kevin og Robert. Bale var riktet 79 rangert kort, endte på 83 og 84 i shot. Vi var vittne til pace-mord på alt for mange. Gnabry og Sancho sliter nå med normal gange. Thiago, Henderson og Pogba på likt nivå. En av de vant CL og var helt forbanna rå. Busquets tar Ronaldo på fysikken. Ekstremt rart når de ikke handler det samme på butikken. Haaland 84, Ødegaard 83. Royce med 80 pace og et slitent kne. Amerikaneren er like god som Shaq. EA, her fortjener ansatte The Sack. Takk for meg. Og med det, folkens, går vi mot slutten av dagens episode. Jeg håper du likte episode 10 av Duff. Husk å legge ned like hvis dere virkelig likte den. Og også abonner på både denne kanalen og på Dulle-kanalen hvis du ønsker gaming-content. Til lørdag så skjer det, folkens. Da dropper vi denne helt enormt fete fotballdrakta. Det er et eksklusivt oppslag, så signer dere opp på nyhetsbrevet på randulle.no. Der får dere tilgang til nettsida et kvarter tidligere enn alle andre. Med det så kan du romstere rundt i nettbutikken, finne det du vil ha, og kanskje også koppe deg denne drakta før den er helt umulig å få tak i. Men vi må jo kjøre på med en liten konklusjon før vi stikker, og konklusjonen her er at jeg har dessverre ikke fått sett Tottenham-dokumentaren helt enda. Altså, Mourinho likte det dårlig og begynte å imitere meg og greier. Men herregud, Mourinho, jeg har vært opptatt med å se på Transfer Reveals. Det er det eneste jeg har gjort. Det er knallsterk at Rafael stiller opp i det der, er helt sykt. En annen mann som jeg forstår hvorfor vi stiller opp i sin, det er Quaresma, fordi den her er elegant. Elegant helt frem til jeg sitter på en hest, for da skjønner jeg så ekstremt lite. Men av den grunn så går vi bare videre og tar og avslutter med noe gøy i alt, for dere må huske på at denne videoen, ja, den eksisterer fremdeles. Takk for noe, folkens. Det var den ære. Like and subscribe for more. Og utover det så har du vært en sann legende. Jeg har vært Randulle, og ja, nyt den kommende runda med fotball. Toodles!